Hei og velkommen til min kanal Oxy kan litt om alt. I dag Oxy skal på tur i skogen. Så skal hun se litt i skogen hva det kan finnes noe etende, men det tror jeg ikke. Fordi nå det november. Og hva kan vi finne i skogen? I skogen kanskje vi finner ikke så mye, men kan finne i vatten. Vi skal prøve å fiske. Og vi skal prøve å fiske øret. Nå skal jeg og min assistent prøve å fiske. Jeg vet ikke at vi får noe fisk, men hvis vi ikke får sopp, så må vi få noe annet. Vi i hvert fall skal prøve. Ja, da skal vi prøve å spørre en liten fiskeforsøk i et vatten når jeg ikke har fisket til jeg var guttunge. Da fisker vi med makk og dubb og venter på at han skulle bite. Det var veldig spennende. Men nå er vi jo blitt moderne, så nå er vi sluttet med makk, så nå skal vi fiske med flyk, og det har vi ikke prøvd før her i ferskvatten. Det blir veldig spennende. Det blir interessant. Får du fisk, så tror jeg skal heite flagget. Ja, vi må i hvert fall prøve. Den kan du tenke på både hjort og rev og hare. Det kunne vi ha fått en mål. Åh. Fått det her i sommer. Veldig godt av naturen. Ja, det ganske våt. Det var så mye regn det siste. Ja. For det som liker seg ut, det går litt uberatt natur, så er det veldig godt om det. Og her er masse bil for deg som følte ned på båten i video. Ja, men nå skal vi fiske snart. Nå kommer vi inn til vatten. Nå har vi funnet en fisk som ligger helt på kanten av vatten. Og en til. Veldig interessant. Jeg vet ikke hvorfor hun ligger her. Enten håper selv eller noen som kaster. Merkelig. Nydelig. Det er for veldig flott natur. Og fisken hopper fra vatten. Det slår noe med denne ferskvannsluk, vet du. Men det er forskjellige farger vi reagerer på. Det sikkert varierer litt fra været og solen. Ja, helt sikkert. Men den er jo veldig blank, da kanskje en skremming. Ja, kanskje vi må prøve å bytte til svart? Ja. Nå begynner regnet. Ja, værmelding. Yr sa nei, det skal ikke være regn. Neida. Men de sier når det regner så kommer fisk. Og bytte bedre. Nei, det ser ikke sånn ut. Vi må bytte plass. Hva syns du? Skal vi bytte plass? Prøve å finne en annen plass å fiske. Det er to forklaringer. Enten at det var feil sluk, eller at fisken ikke vil bite. Men samme er det. Vi prøver å bytte plass. Skal vi prøve her? Nei, jeg tror dette er helt håpløs. Vi skal prøve å fiske der vattnet renner ut i, eller der elva renner ut i vattnet.
Da får jeg ofte være fisk. Fisk. Mykje fisk som står borti der. Ja, det er mye. Det er mykje fisk. Men det er mykje gras som er nede på her. Mista den du. Her er ikke fisk. Hæ? Her er ikke fisk her. Fisk er det. Vi har masse fisk. Det er ikke det som er problemet. Hva som er problemet da? Jeg synes det er mye feil fiskeredskap. Nei og nei. Åh. Se her. Nå har vi fått fisk. Nå har vi skiftet plass igjen. Skal prøve å fiske mot strømmen. Nå kommer sol. Fisk. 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 Er det fisk? Oi. Kom. Oi. Ser du? Vi har fått fisk! Stakar! Fantastisk! Jeg har lyst til å hive den ut igjen, han var så liten. Han var veldig liten, ja. Sånn babyfisk. Var han veldig liten? Veldig liten. Ja. Det er ikke noe vits. Ja. Sånn. Og bli litt større, da skal vi fiske den. Nei, det var gjort så det var. Ja, nå er det gjort så blir skottet her. Så vi lever farlig, vi. Ja, nå skal vi prøve igjen. Opps! Oi! Nå er det assistenten min fått fisk! Wow! Se, den var kjempefin. Nå var den litt større. Den var litt større. Nå fikk vi fisk. Se på henne. På fisken. Oi! Bli nå i fisk i dag. Ikke mye, men litt. Ja, nå har vi brukt 2 timer frem og tilbake for å få de 3 fiskene. Og 2 måtte vi slippe ut, de var alt for små. Hva syns du om det? Nei, det er jo ikke akkurat noen middag da. Det er jo mest for kos. Opplevelsen. Kan ikke akkurat skryte på oss, vi har fått mye fisk. Men det er jo en fin naturopplevelse. Ja, det er jo alltid litt spennende. Vi venter alltid på at den store skal bite neste gang. Ja. Men det blir nok ikke i dag, tror jeg. Nei, det tror ikke jeg heller. Men det er i alle fall utrolig flott natur. Veldig, veldig fin. Litt sol og litt regn. Ja. Og en liten håp at vi får stor fisk. Ja. Håper vi lover å ha. Ja.
Du kan alltid hoppa. Nu är det sista kastet här i alla fall. Tittar den stora fisken biter på nu och så går man härifrån. Wow! Detta var fantastiskt! Kanske ser jag. Det är en grön där ännu större.